Nå er det tid for raketter. De enkleste rakettene vi skal prøve nå, det er papirraketter. De blir laget av et vanlig kopipapir. Jeg ruller stramt, så stramt jeg klarer. Ikke for stramt, rundt. Et 16 mm elektrorør, samme rør som vi bruker på utskytingsrampen. Teiper til, slik at de får en rull. Så bretter jeg lukkespissen. Stifte. Og slik at jeg lukker raketten. Og så monterer jeg vinger på den, eventuelt litt vekt i tuppen. Og utskytingsrampen, jeg setter den på der. Og så tråkker jeg